Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til denne litt spesielle videoen. Fordi nå som jeg ikke har den store PC-en min hjemme, jeg er på reise, jeg er på ferie i Norge. Ok, jeg er i Kristiansund, så jeg har ikke PC-en min, for den er hjemme. Og jeg som gamer, jeg klarer meg ikke uten å spille et eneste sekund. Så derfor er jeg nødt til å spille på telefonen min med hun. Yay. Og hvem er du? Jeg er din rare lillesøster. Ja. Det er lillesøsteren min, hun heter Live. Ok, så jeg spiller veldig lite og veldig sjeldent på telefonen min. Så jeg vet liksom ikke om noe bra spill å spille, i hvert fall ikke to sammen, sånn som vi er nå. Så jeg tenkte å spørre dere på Snapchat her, hvilke spill som dere spiller på telefonen. Så kanskje vi får noen forslag og sånn av dere da, det har vært kult. Ok, da... Nice. Vi trenger forslag til mobilspill. Smilfjes. Ok, så legger jeg den ut på storyen min. Boom! Der er den. Så vi satser på at dere kommer med noen flotte forslag til noen spill som vi kan spille. Og forresten, hvis dere ikke har lagt meg til på Snapchat, der er den. Scan den koden der, folkens. Scan den. Jeg vet ikke hvor den er. Men scan den koden, og så ser du også navnet mitt der nede. Legg meg til på Snapchat. Hvis du ikke har gjort det allerede da, det er supert. Ok, så der er det fire stykker som har svart. Skal vi se hva han første sier da. Clash Royale! Jeg visste at Clash Royale kom til å komme som et forslag. Jeg har faktisk ikke prøvd Clash Royale før, sånn ordentlig. Har du blitt? Nei. Nei, så vi er helt nye til Clash Royale. Ja vel, vi kan prøve det. Open! Ok, så vi kommer ikke til å spille sånn kjempemye av de forskjellige spillene, bare fordi at vi har ikke veldig mye tid, og jeg har ikke veldig mye batteri på telefonen. Men vi kan prøve litt. Vi kan liksom gå gjennom tutorialen og prøve litt grann. Oi, se her. Welcome to Clash Royale. Let's go. Dette er ikke to-player-spill da. Vent da, her har vi en fyr. Har du ikke prøvd det i det hele tatt? Nei. Ok, vi skal dra den ut dit. Ok, vi kommer til å se veldig mye ned denne episoden. Jeg håper det går greit for alle sammen. Vi skal dra ut de, og så går han der. Ja! Ok, hvem var det som vi skulle dra ut nå? Ok, så jeg tror målet er at vi skal ta alle de tre tårnene der. Og den kongen, det er liksom en stjerne, og så er... Jeg kan ikke det her. Jeg klarte det da. Jeg vant min første Clash Royale-kamp. Det var kjempelett, faktisk. Det hadde jeg ikke trodd. Vi fikk en wooden chest og 5 mynter. Ok, vil du prøve? Det var veldig morsomt. Oi, tap to unlock. Du skal få lov til å gjøre det. Start unlock. Vil du bruke en diamant til å åpne den? Ja! Ok, da åpner vi den. Hva får vi for noe? Gold! Åh, jeg skal trykke det på en ny bil. Åh, ja, vi skal trykke Knight og Arrows. Kult! Vi fikk de tre tingene. Jeg håper det er bra. Ok, så her kan vi levele opp han. Upgrade. Hvor mange penger har vi da? Der står det. Vent da. 123. Ok, ja. Og nå skal vi battle igjen. Du skal få lov til å ta den battlen her. Yay! Ok, nå skal du lære forsvar, sier han. Kjør! Du må ta dem! Nei, oi, hva skal jeg gjøre? Jeg vet ikke, jeg har ikke peiling. Ok, du tok ut pilen med han, og... Sånn, mann. Det ser jo veldig lovende ut det der, da. Ok, du tok ut en sånn gigantfyr. Ja. Hva er det de gjør, egentlig? Er det... Jeg synes du gjør det veldig bra. Men du, de kommer til å drepe han, så du må gjøre noe med det. Åja, hva... Og du må ta de også! Å nei. Ok, jeg ser masse folk. Masse folk. Ok, så der nede så har vi sånn eliksir. Når vi har 3 eliksir, så ser vi at vi kan ta ut en sånn fyr. Jeg tror vi vinner det her. Det ser veldig sånn ut. Det ser ut som vi har overtaket. Ok, da fikk vi en til stjerne. Nå har vi 2 av 3 stjerner. Det er kjempebra. Nå mangler vi bare det store tårnet, tror jeg. Jeg gjorde det sånn, ja. We have visitors. Yay! Din første Clash Royale-kamp. Gratulerer. Ok, så det var også en veldig lett kamp. Åh, vi fikk en til sånn trekiste. La oss åpne den. Vi fikk enda mer gull, piler. Oi, hva er det? Musketeer. Hvis dere kan merke det, så sitter vi ute. Så det er litt dårlig internett her, og det er litt dårlig temperatur her. Åh, det er kaldt. Ok, så hva mer er det vi har her da? Vi har kort. Der har vi en sånn level-up-ting. Ok, tournaments. Jeg vet ikke om vi skal gå inn i tournaments helt annet. Det står én der på kortene. En? Og der da? Hvor? Hvorfor? Der da, det er sikkert for den. Info. Vi er level 1, det er jo kjempebra. Ok, så det ser ut som vi kan gå inn i klaner her og sånn. Det er enkelt og greit sånn der, nesten som tower defense, bare at tower, ja. Et strategispill. Et strategispill. Ok, kult! La oss gå til neste snap. Martin, Roblox. Er det en app? Aner ikke. Vi må sjekke om Roblox er en app. Roblox... Ah, det er det! Ok, det er et kult spill, men jeg har lyst til å prøve å finne et spill hvor vi kan spille mot hverandre. Jeg har livet, for det er morsomt. Real Bouncy Basketball. Real Bouncy Basketball, vi søker på det. Bouncy Basketball, der. Det er det. Ja, jeg vet ikke om det her er som to-player-spill, men det er verdt å sjekke da. Oi, hello. Her er vi, ok, tap to continue. Quick game, vil jeg tro. Er det her, kanskje, at man kan velge... Oi, Danmark. Mot hverandre? Jeg vet ikke.
Gjør man det? Prøv å... Kan du trykke nå? Nei. Nei. Discord. Ok, ja, men da er det bare en som kan spille da. Åh, det var dritvanskelig. Hvis jeg hopper den veien, og så hopper... Nei, ikke skår, ikke. Jeg skjønner ikke der. Jeg hopper opp på ansiktet hans. Hva stakk? Det var jeg skikkelig dårlig på. Jeg skjønner. Å, herregud. Vi kan klare det. Åh, det var så nærme. Åh. Hvis den går inn, nei. Yes. Vi er de hvite, folkens. Vi er de med hvit drakt. Oh my god, det var så nærme. Hvis han skår. Ok, takk for ditt forslag av spill, men det var ikke gøy. Og så var det heller ikke to player. Springaker, Stickman Turbo Dismounting. Ok, det er heller ikke sånn to player spill, så det er ikke gøy. Jeg spurte om to player spill. Mats Vegard, vær snill, Fit the Fat 2? Åh! Har du prøvd det før? Jeg tror det. Da får du prøve det. Ja! Det er ikke to spill. Er det ikke det? Nei. Åh. Ja, ja, men du skal få lov til å prøve å vise meg hvordan man gjør det da, for jeg har ikke peiling. Ok, show me how it's done. Oi, han var ikke tynn da. Jeg håper ikke det er sånn at noen kommer til å bli sure for at vi spiller et spill med feite mennesker i. Jeg håper ikke det. Nei da. Oi. Det er jo godt gjort det da, han trener jo. Og så skal hoppe, du skal hoppe opp der. Han svetter. Dette var et gøyalt spill, folkens. Altså. Når jeg trener litt. Åh, du fikk penger for at... Åh, skulle ønske jeg fikk penger for å trene. Nei, han skal ikke ha med... Hva hadde han sånne her fries nå? Sånne her pomfrits? Vann. Han må ha vann. Han likte ikke vann. Altså... Du kan prøve. Nei, takk. Takk for deg. Freudis, Clash Royale eller Pokemon Go. Og så kommer et litt spørsmål altså. Hvorfor heter du Emil i virkeligheten med Martinus på Snap? Det er fordi at Martinus, det er mellomnavnet mitt. Ja. Clash Royale, det har vi prøvd. Pokemon Go, det har vi... Jeg orker ikke å bevege meg. Krister, Bowmasters. Ok, let's see what that is. Ok, så det her er sånn spill hvor man skal skyte med pil og bue. Ja, der! Two players, one device. Det går an å spille. Takk skal du ha, du Krister. Tap to start. Ok, da gjør vi det. Oh, meg mot Shark. Og vent da, skal jeg skyte han? Vent da, ok. Boom. Nei, jeg bommet. Sykt. Ok. Nei. Der var jeg helt forferdelig. Da hvis vi tar 80... Åh! Det kommer sånn grønn. Det kommer sånn grønn. Jeg visste ikke det. Blir ikke det alt for lett? Ja, det er grønn. Der, nå er det grønn. Åh, der er det jo lett. Jeg håper det ikke er sånn. Se på han! Han er sånn... Ok. Nå skal jeg treffe han en gang til. Men han er jo ikke han... Nei, ikke han... Nå! Ok. Nå er... Ok, hvis dere ikke liker blod, folkens, stikk. Jeg vant. You have won. Åh, jeg fikk en sånn gave her også. Ok, vi må... Vent da. Epic chest roulette. Ok. Cool! Nice. Ok, vi skipper helt til vi kan spille mot hverandre. Ok, så jeg må tydeligvis vinne 15 ganger for at jeg skal kunne få lov til å spille med en annen. Sånn to-player-ting. Så du skal få lov til å prøve sånn her da, først. Ja. Ok, så da er det livet som prøver. Det er enkelt og greit, bare så at du skal skyte den andre da. Å nei! Ja, så er det liksom først hun som skyter. Treffer du den? Åh, det var så mye langt unna. Og så er det liksom datamaskinen da, som skyter nå. Åh, what? Det er liksom på tærne dine. Hvis du hadde litt for lange negler der, da hadde du dødd. Å nei. Nå dør du. Oh my god! Jeg klarer ikke det her. Ta litt mer styrke. Der ja. Nei, ikke så... Ok, litt lengre. Boom. Skyt. Åh, nei. Åh, oh my god. Åh, nei. Jeg vil ikke være sånn. Det er så nærmere. Det er ikke lov. Ta litt mer styrke også på 16. Angle 16. Der, ja, nå er det så mye styrke. Ok. Åh, det var litt lite angle. Åh, det gikk. Oi, den var veldig høy, da. Treffer den. Der, ja, nå. Åh, så litt liv han har da. Jeg tror det er sånn finish him nå. Ja, ok, så da, når han er egentlig død, men du må treffe en gang til for at det skal virke. Ok, så 116.
Og boom! Alle innvånene bare spruter ut, vet herregud. Ok, men det var veldig kult spill egentlig. Det var nice. Takk for forslaget. Jeg har aldri hørt om det før. Ok, la oss se om det er noen flere forslag. Nupanasun. Clash Royale. Vi har allerede spilt Clash Royale. Kristoffer. Cats eller Clash Royale? Cats? Hva er det? Aner ikke. Vi søker på det. Okay. Den der? Ja, kanskje. Fight against other players. Kan det da være meg? Kan jeg da spille mot hun? Ja, det er det store spørsmålet. Vi prøver. Ok, så det blir spennende da. Så skal vi se om det går an å spille mot hverandre her. Choose a nickname. Hva skal vi hete? Kattek. Fordi katter, ikke sant? Det var morsomt. Ja. Oh, shit! Ok, skal jeg gjøre noe nå? Eller er det bare film, liksom? Det ser ut som det er film. Det er live. Oi! Watching the world championship live. Livet. Han har en gave til meg ettersom det er bursdagen min. Det er jo ikke det, da. Happy birthday, kategori! Gratulerer med dagen, kategori! Oi, se på det! Det er bilen vår. Den var liten. Den var veldig liten. Og den skal ha rocket launcher, ja. Ok, drar vi den på. Der, ja. What are you waiting for? Get in there. Så er det meg. Jeg er så kattunge. Ok, da. Tap to watch. Nei, jeg vil ikke se på, da. Jeg vil... Skal jeg bare se på nå? Ok, så jeg kan ikke gjøre noe spesielt. Jeg kan bare se... Åh, jeg eier han jo, da. Han kan ikke gjøre noe, fordi at han er sånn borre. Han er så glad, vet du. Win streak, yeah. Ok, så vi får alltid sånne kasser i spill. Merker du det? Vi får alltid sånne kasser. Så du skal lage bilen og se på kampen? Ja, jeg skal lage en bil, og så skal jeg se på kampen som den gjør. Ja. Tap to open. Blade, ok. Knob. Chainsaw. Oh yeah. Collect prizes. Ok, så da drar vi... Vi prøver den. Hva er det? Drar den ut, sånn. Åja, jeg kan ta den i stedet for den, ja. Take this sticker. Jeg vil ha alien sticker. Åh, klistermerke! Ja, nok vet jeg. Hæ? På den gule greia, tror jeg. Hvilken gul? Hæ? Hva i alle dager? Ok, looks great, yes. Men kan ikke jeg spille mot deg da? Nei, ok, jeg tror ikke jeg kan det. Så da tar vi en kappe til. Og så kan vi prøve ett siste spill, og så har jeg ikke mer batteri. Og så begynner det å bli ganske mørkt, og så har jeg ikke mer batteri. Åh, shit! Så han kjører opp på meg. Han er opp ned. Nei, det sprenger. What in the world? Windstreak, yeah, to windstreak, ja. Kult spill, vi bygger en, altså man bygger en bil, og så kommer man med bilen etterpå. Neste forslag, skal vi se om det har kommet noen flere. Ok, men vi har faktisk ikke fått noen flere meldinger. Ja, det er jo litt grann sent, så det er kanskje mange som ikke har sett storyen eller noe. Men yes, det var i hvert fall noen spill på mobil med hund. Men jeg håper du likte den videoen uansett, det var morsomt. Har du noe mer å tilføye til videoen? Nei. Nei vel. Takk for at du så på, ha det bra. Ha det.